Ja, nå har vi kommet til Wittenberg i Tyskland, og dette er jo også Lutherstadt. Det var her Luther arbeidet, og det var her han startet opp med å slå 95 setninger opp på kirkedøren, den gamle kirkedøren her. Og det var mot avlatshandelen. Det er mange ting som har kommet inn i europeisk kristenhet, som Luther og reformatorene, de gikk til opprør mot, og de advarte mot, og de ryddet opp i. Luther ville rydde opp i katolske kirkens pengeinnsamlingsmetoder, og det knyttet penger til dette med avlat. Det var veldig godt. Det er en ting jeg kanskje kan nevne først når jeg er her i Tyskland, eller viser Tyskland, da, det er at Tyskland, det er bare 60-70 år siden at det var masse jøder, millioner av jøder i disse byene. De ble samlet inn av nazistene og drept i gasskamrene, i Auschwitz og så videre. Og dette ligger som en sånn sår, ligger under overflaten i alle tyske byer, så du kan ikke glemme det. Og jeg vet at Luther var den som grunnla den evangeliske kirke i Tyskland, og man må spørre seg, var det nok det han gjorde? Det er jo ting i europeisk kristendom, det er europeisk tro som ikke bare er bra. Det er ikke sikkert det er kristendom, men det kan være den religiøse troen, den religiøse oppfatningen i Europa, og det har jo vært jødehatet. Det var også levende i Tyskland, det viste seg jo det at det var det. Og Hitler brukte da også det som Luther hadde skrevet, eller lagt opp til. Luther tok ikke noe oppgjør med jødehatet, tvert imot så var han mot jødene. Vi skulle ikke ha noe jødedom, fordi det var imot hans teologi. Jeg har tenkt på dette med... jeg tror Luthers kirke har gjort veldig mye godt for Tyskland, også for Europa, i det at den har pekt på det at det er ikke gjerninger, eller en kirke, eller en menneskelig organisasjon som gir deg et synsfortalelse. Det er noe Gud gjør, og det er veldig viktig. Troen alene som frelser, men de klarte ikke å redde jødene. Så når nazistene kom med disse forferdelige tingene sine, så snudde det tyske folk ryggen, jødene, fordi de hadde lest Luther at jødedom, det var ikke noe bra. Men jeg tenkte på dette med pinsebevegelsen. På vei før første verdenskrig, det kom til Norge i 1907, og så var den på vei inn i Tyskland også, men da disse evangeliske kirkene i Tyskland, de bestemte seg for at de skulle stenge pinsebevegelsen ute. De hadde et sånt møte som kalte, eller en deklarasjon som kalles Berliner-deklarasjonen, som ble utsett i 1909. Man da gikk inn for det at pinsebevegelsen, den skulle stoppes, for det tungtallet var å ha djevelen, og pinsebevegelsen var ikke av Gud. Og det lyktes med å stoppe den. Og etter hvert, utover 30-årene, så begynte nazisten også å forfølge pinsevennene. Så ble ikke så veldig... De fikk ikke noen folkebevegelse ut av det, liksom kanskje det er blitt i Norge. Eller andre land, da. Men de fikk nazismen i stedet. Hvis man ikke tar imot vekkelser, når Gud kjenner dem, så får man noe annet i stedet. Og det var noe forferdelig som skjedde. Hadde de tatt imot pinsebevegelsen, hadde pinsebevegelsen pluss den evangeliske kirken i Tyskland vært en sterk faktor som kunne stoppet kanskje jødeforfølgelsene til nazismen. Nå var det ikke det.